President, jeg vil få slutte meg til de andre som har takket interpellanten for å ta opp en prinsipiell interpellasjon om en sak som ikke kanskje er bare hverdagspolitikk, men som dreier seg om å kommentere og diskutere hvordan vi forholder oss til spørsmål som er store, vanskelige, og hvor politikken har absolutte grenser for hvor langt politikken skal bevege seg. Jeg møter mange forskjellige religiøse, både minoriteter og da vi kan kalle majoritetsreligioner i Norge, sine representanter, og det er et felles trykk som kommer fra de for øyeblikket. Det er opplevelsen av at de opplever en manglende forståelse for hva religionsfrihet betyr, både i den offentlige debatten, men også i den praktiske utøvelsen av politikk. Hva er ansvaret til et land som har klart definert og mener at religionsfrihet i vår grunnlov er en del av de grunnleggende menneskerettighetene? Hva betyr det i dagens samfunn? Presset er ikke fra minoritetsreligionen og fra majoritetsreligionen i Norge. Presset er fra sekulariseringen og den manglende forståelsen av hvor grensene går for hva man som politiker eller i det offentlige rom, hvor langt grensene skal trekkes i forhold til religion. Det synes jeg er en viktig diskusjon å ta, for jeg tror at det ville vært ryddig i forhold til mange av de utfordringene som både minoritets- og majoritetsreligioner og det store, breie bildet vi har i dag. Da vi valgte å gjøre lov mot etnisk diskriminering, ikke bare til en lov mot etnisk diskriminering, men også til en lov mot religiøs diskriminering under den forrige regjeringen, så var det fordi det var et klart og tydelig signal om at diskriminering på bakgrunn av hudfarge, bakgrunn av etnisitet, på en måte har blitt et mindre problem enn diskrimineringen i vårt samfunn på bakgrunn av religion. For det er religion, og særlig selvfølgelig islam, men religion ble ansett som et enda større utfordring, og diskrimineringen var større på bakgrunn av det. Og det har ikke blitt mindre i de 6 årene som har gått etter at vi vedtok et diskrimineringsvern i Norge. Det betyr selvfølgelig ikke at ikke det å tro, det å velge å leve et liv ved å følge sin egen tro og gjøre andre valg enn det vi andre kanskje kunne gjort. For eksempel å ikke tillate seg selv de samme frihetene som vi gjør, som kanskje ikke har den samme overbevisningen religiøst, at det ikke betyr at man også må forsvare på en måte sitt standpunkt og delta i debatten. Det er ikke sånn at man skal se vekk fra ting for det om folk tror, men man må vite hvor grensene går, og man skal ha respekt for den annerledesheten det er, og de valgene folk gjør på bakgrunn av sin tro. Det er en viktig rettesnor å si at ja, du skal ha lov til å gjøre alle de valgene du selv ønsker ut fra din religiøse overbevisning, men du kan ikke gjøre valg på vegne av andre ut fra din egen religiøse overbevisning. Det være dine barn, din ektefelle eller andre i samfunnet. Men det betyr ikke at religion er privat. Religion er en del av vårt samfunn som bør være synlig og til stede. Jeg synes vi skal tørre å bli utfordret mer av de som tror, utfordret mer i hverdagspolitikken. Men hvorfor er det sånn at det er et felles opplevelse fra nesten alle religiøse samfunn om dette presset? En ting er en offentlig debatt, men det andre er at veldig ofte i politiske diskusjoner når man møter annerledesheten, så skal man møte med noen straffereaksjoner. Gang på gang løftes kravet om å kutte i ordninger fordi vi ikke liker praksisen som man velger innenfor sin religionsfrihet. Det er å gå over en grense som jeg mener er utilgivelig hvis vi har tro på religionsfriheten. Man kan godt si at religionsfrihet er fint, du kan gjøre hva du vil, men det trenger ikke vi økonomisk støtte til. Men det er nå en gang sånn at sånn som vårt samfunn er organisert, så har vi valgt å si at et uttrykk for vår religionsfrihet er at når vi gir mye penger til den norske kirken, så skal vi også gi penger til minoritetsreligioner og andre. Og da har de en indre selvstyre og en indre rett til å definere hvordan og hva som er deres tro. Så lenge grensen går på å ikke frata andre mennesker frihet og begrense henne. Derfor var det en ting som statsministeren sa i en bisetning, som kanskje er kjernen til litt av utfordringene. Han sa at det var viktig med religionsfrihet, men det måtte også begrenses av for eksempel likestillingshensyn. Det er et av de spørsmålene jeg tror det er viktig å diskutere. Hvor langt inn skal det vi mener er likestillingspolitikken gå i forhold til religionsfriheten? Hvor går grensene?
hvor langt skal vi styre den norske kirken? Jeg mener at den diskusjonen er viktig å ta, og jeg mener at av og til så er det mange i denne forsamlingen som faktisk går over grensen, hva jeg mener er religionsfrihetens rammer.